Det er første juledag 2018. Det er 2 minusgrader, tørr snø, og så renner det av taknerløpet på uthuset. Hva kan det være årsaken? Jo, det er sola som smelter på taket. Det renner godt unna. Der bortpå har ikke sola fått tak innenfor, det har vært i skyggen også. Og nå renner det der også.